Du er klar? Jeg er klar. Vintar. Permut? Permut? Ja, det var jo voksent. Satan. Oj, oj, kör du bra. Ja. Ja. Vi inte starta på fjällturen. Yay! Yeah! Yeah! Heal it, huh? Jag var på brekurs inne i Australien då i 2013. Då gick vi upp och alltså mitt så ett steinmann eller något sådant. Då var det fint. Ja, ja. Ja, mamma.
det nivået det var på Svolværgeita. Ja, det er det, ja. Ja. Nei, det er noe bratt her, eller? Nei. Det er noe tau der. Ja, men det er liksom på det nivået her. Filmer du, eller? Jeg filmer jeg. Ja, ok. Ut av bildet. Du er jo ganske høy, så hvis du strekker hendene dine så høyt du kan hoppe rett, så kan du være høyere enn noen andre. Så du legger en bygg... Ja, ja, nei. Ikke tenk på det. Ja, du er nærmere 2090, tror jeg. 3000, da. Det er piss. Nå er jeg pisset. Hva? Hi. Aww.